Thank you.
Fra Franciskanerkirken i Krakow søndag 24. juli i fjor har vi hørt to verk, Solemnis Coronationis Missa i C-dur av Josef Elsner, og nå til sist Te Deum av Karol Korpinski. Sopran Sabina von Walter, sopran Manuela Leonhardsberger, alten Tanja Ariane Baumgartner, tenoren Thomas Eberstein, tenoren Kirjalint Cortes og bassen Liudas Mikalauskas.